Ny eksamensoppgave fra Høgskolen i Telemark, gitt mai 1994. Så her står det at en type tabletter inneholder et stoff R, og innholdet av R må helst ikke være over 3,0%. Vi antar at innholdet Y, ok, så den stokastiske variabelen er Y, prosent av stoffet R i en tilfeldig tablett er en normalfordelt stokastisk variabel med forventning my og standardavvik sigma. Så Y er normalfordelt med forventning my og standardavvik sigma. Og det vi tar som argument i normalfordelinga, det er jo variansen som er standardavviket opphøyd i andre. Så den her er da normalfordelt med my og 0,4 opphøyd i andre. Vi har fått oppgitt 0,4%. Så innholdet av R i forskjellige tabletter er uavhengige stokastiske variabler. Så det var premisset. Så innholdet av R er målt i 50 tabletter tilfeldig trukket fra produksjon. Resultatene betegner vi som Y1, Y2 og så videre opp til Y50. Utled en test med signifikansnivå 5%, som betyr at alfa er lik 5%, som på desimalform blir 0,05. For hypotesen, nullhypotesen er når forventningsverdien er 3,0, mot hypotese 1, som er der forventningsverdien er større enn 3,0. Gjennomfør testinga og angi konklusjonen når gjennomsnittlig innhold av R i de 50 tablettene var gjennomsnittlig 3,071%. Så det vi setter opp som testa, det er at vi forkaster H0 når sannsynligheten for at gjennomsnittsverdien for den stokastiske variabelen blir større enn en eller annen konstant K, og det er da gitt at forventningsverdien er 3,0%, som vi har fått oppgitt. Og vi har da signifikansnivået 0,05, så da må denne være mindre enn 0,05. Og så skal vi gjøre om dette til en testobservator, og da bruker vi jo det som står under intervallestimering og hypotesetesting, så får vi jo at dette er jo testobservatoren vår, så vi får altså gjennomsnittlig verdi minus forventningsverdi, veldig mange ord å holde styr på, delt på standardavviket, som er delt på rota av n. Og n i det tilfellet her, det er jo 50, fordi det var 50 tabletter som ble trukket. Så dette er da sannsynligheten for y gjennomsnitt minus 3,0, som var den forventningsverdien vi skulle starte med, delt på sigma, som er 0,4 over rota av n, som er 50. Så det skal da være større enn eller lik k minus, også samme greia. 0,4 over rota av 50, som da skal være mindre enn eller lik 0,05. Så da har vi jo laget testobservatorer, da kan vi jo egentlig bytte ut det her med u, hvis du vil, for det var jo det uttrykket vi fant i den formelen. Men det som er interessant her, det er jo det uttrykket her. Så vi skriver opp det, k minus 3,0 delt på 0,4 over rota av 50. Og vi skal sette det like en konstant som er kvantilen til den alfa-verdien her. Og den finner vi jo i tabellen her. Så hvis vi finner 0,05 i kvantiltabellen, kanskje zoomer litt inn, så ser vi at det gir oss alfa-verdien, eller ikke alfa-verdien, men testobservatorverdien, 1,645. Så 1,645, det er egentlig det vi drar ut av det her. Her er jo bare det samme uttrykket, og her er kvantilen til signifikansnivået vårt. Så det vi må løse da, det er rett og slett den k-verdien som oppfyller ligningen her. Så vi kan starte med å gange med det som står i nevner her. Så vi får k minus 3,0, eller 1,645, gange det som står i telleren her. 0,4 over rota av 50. Og så kan vi da addere 3,0 på begge sider. Sånn.
Og det vi får da, det har jeg skrevet på forhånd her, det er 3,093 sirkumsarum. Det kommer jo litt flere decimaler etter det. Men det er den k-verdien som er interessant for oss her. Og det vil si at det eneste vi har gjort her, det er jo bare skrive det her på en annen måte. Så det betyr at vi vil forkast H0 dersom gjennomsnittet av de testene blir større enn 3,093. Så det er den testen vi har fått utledet her. Så da har vi egentlig bare hentet det som står her, og så har vi gjennom her regnet ut den k-en som er den som vi setter her. Så det vi får da, det er jo her står det at gjennomført testinga og angir konklusjonen når gjennomsnittlig innhold av R i de 50 tablettene var i gjennomsnitt lik 3,071. Og det er jo mindre enn 3,093. Så vi skulle forkaste dersom den var større, men siden den er mindre, så kan vi ikke forkaste null hypotesa. Og det er det endelige svaret.